Har du truffet? Smaker seier. Ja. Sondre, gratulerer så mye som vinneren av Norges tøffeste. Tusen hjertelig takk. Det er litt surrealistisk ennå, så har jeg ikke helt gått opp for meg, men jeg håper jeg kommer sigeren etterpå når han får brøtte seg litt ut av en bobler han har levd i så mange uker. Nei, det gikk jo greit fra start egentlig. Det var jo veldig tung og langkrevende, men få en god teknikk opp gipsveggen og tillegg har slått med slegg noen gang før, så fikk en god teknikk opp på helidekker og fikk slått sin en kula etter litt om og menn og fikk dra dem seieren, så det var utrolig godt. Jeg ser du har litt blodig finger. Hva i alle dager har skjedd? Nei, det er jo etter noen sleggeslag og forskjellige, men det merkes ikke der og da. Da er man så inn i adrenalinet og seieren, og han vil gjøre alt for å vinne, så da får han plaster seg opp og vaske seg etterpå.